Ja, du, er vi sammen her. Jesus venner, vi får henne. Ja. Ja. Så Gud er god. Når vi kom til 2013, et spennende år, ja. Det er det. Jeg heter Johnny Larsen. Og mitt navn er Aksel Larsen. Og mitt navn er Lisa Vatrolan. Ja. Meg og hun er forlovet. Min kjære. Aksel er min kjære bror. Ja. Og vi priser, vi takker Herren. Gud er god. Han er jo det viktigste i livet vårt. Det er en ting som vi har felles, ikke sant? Altså. Ja. Det sier vet du, i Jesu nå. Johnny, du begynte å spille gitar ganske når du var ung, du. Ja. Du var faktisk den som var først ut av oss til å lære seg å spille gitar, før meg. Ja. Jeg tror jeg var 10 eller 11 år. Ja. Ja. Var det mor som ga deg den gamle gitaren, så kjøpte du ny? Ja. Så lerte hun deg noen brev? Hun hadde en gammel Landola, det var svensk, du. Ja. Og faktisk så er det jo en egen historie med den. Det var jo sånn jeg ble kalt Johnny Gitar en gang i tiden. Fordi at jeg stod og spilte i undergrunnen da, der med bystasjonen. Og så er det sånn gang da, så folk går gjennom sånn tunnel, før de kommer opp til busstasjonen. Og der var jo, det pleide å være en del folk, sant, så gikk der da. Noen hang jo rundt der, det området. Og jeg spilte jo gitar og sånn. Sånn, jeg spilte litt sånn, litt ut av Roy Orbison og litt sånn, noen kristne sanger og noen verslige, noen kjærlighetssanger og sånn. Og så lagde jeg noen sanger selv da, allerede da. Det var ikke mer enn 14-15 år da. Og så kom de og skulle rane meg da, en dag da. Og det gikk ikke så bra. Jeg tok jo gitaren og slo han i og hoppet på en fyr da. Så knuste jo henne gitaren da. Og så fikk jeg vite etterpå da, at den gitaren da, det var verdt 30.000 på den tiden da. Ja. For dette her var jo, det var jo ikke laget mer enn 10-20 stykker av de gitarene her. Det var veldig sjeldent, det var håndlaget gitaren. Sånn var det. Det var det gamle livet. Ja. Så det kostet meg 30.000 da, å bli sint. men det som jeg tenker på da, ja. Altså, for jeg husker den perioden, for du var jo på evangeliesenterperioden også. Ja, og det var litt senere det. Ja, og da lagde du masse sanger, og så kom du hjem. Ja. Og spilte. Det var en sånn glede å huske jeg når ja. Johnny spilte de sangene, og merkte Guds nærvær og... Mm. Og jeg fikk lyst til å begynne å spille også da, sant? Ja. Og dette har jeg lyst til å lære meg å spille gitar. Du kom ja. Jo ganske sterkt etter. Ja, jeg gjorde det. Ja. 17-årsdagen min, da fikk jeg... Og vi begynte med opptak, vi allerede i 1990. Begynte tidlig med 92 kassett. 92 eller 93. En sånn kassettspiller. Ja. Eller en sånn kassett. Enten, jeg tror det var 92 vi begynte. Du var ikke mer enn 17-18 år. Nei. Nei, du må ha vært 1990 vi begynte med. Ja, jeg tror det var noe litt på der. Og da tok de opp på kassettspillet. Og så brukte de sånne kassetter. Ja. Og teipet over, nå husker du det? Ja, jeg husker. Du teipet over de der popsangene. Ja. Og så spilte de inn tale med ja. Jesus i stedet for. Stemmer det. Og så gav vi rundt til folk så de fikk smughøre på Jesus. Ja. Og faktisk, det ble jo folk fremst ut av det, og så det hadde sin mening, sin misjon. Og nå har vi flere
PC og ja. Skikkelig lydkort og sånt, ja. Og systemet holdt på å si. Så, ja. Men tenk deg det at det er gått frem og... Du kan høre på de gamle opptakene utover Samuelsen, sant? Mm. Og han var jo en veldig oppegående mann, med tanke på det som han gjorde på den tiden her, sant? Det var ikke mange som tenkte de banene som han gjorde. Nei, altså, han var jo egentlig noen år foran sin tid, som ja. Var meg. Så, og Evangeliesenter også, vi har vært veldig flinke. Liksom. De har vært kjempeflinke med det også. Og følt tiden og ja. Fått det nye. Vært først ute nesten med alt. Mm. Så alle er til Lise og Evangeliesenter, og de er veldig flinke folk. Ja, jeg husker den gangen du kom fra Evangeliesenter, og på ja. Den tiden hadde det veldig tøft. Så slet det med klaustrofobi. Ja. Og jeg, det var jo en stor problem for meg da. Og jeg husker den kvelden gangen når jeg skulle til å legge meg til å sove der, sant? Og så du i ånden da, profetisk fikk du, sant? Mm. Det er et eller annet som plager deg, sier Herren, sa du til meg. Ja. Og så jeg har jo prøvd nesten å skjule, sant? For jeg vil ikke vise noen svakhet, for å si det sånn da. Men altså, det er jo ikke svakhet å være ærlig da, sant? Nei, men det var jo gjerne på den tiden sånn. Ja. Gjerne måten man så det på, sant? Ja. Ja. Men du må jo se virkeligheten inn i øynene og si du har et problem hvis du har det. Og da kan ja. Du gjøre noe med det. Før du har gjort det, så kan skje det ingenting. Ja. Og så, den kvelden husker jeg veldig godt. Da var det Gud som kalte på hjertet mitt. Ja. Og det var Herren som gjorde noe der. Og jeg husker, jeg sto utenfor her, rett utenfor her på Rød. Mm. Så tok jeg henne ned i lommene mine da, så jeg hadde pengene, ja. Så tok jeg alle pengene som hadde, så slengte jeg det, og så sa jeg, jeg vil ikke ha penger, jeg vil ikke ha Gud, jeg vil ha Jesus, skrek jeg, så ropte jeg, du har kommet her i fjellet. Jeg husker han naboen sa, hva er det, han blir helt gal, eller? Jeg vil ha Jesus, sa jeg. Ja. Og så sa han, nei, han er bare blitt frenst. Ja, men han roper jo hele tiden. Han roper om Jesus hele tiden. Tror han blir helt galt. Og den kvelden der, ja. Så kom jeg inn der, Joni. For vi så jo på samme rom, sant? Mm. Fordi du var der gjest og sant? Og du var kommet ja. Fra Evangeliesenteret. Og da, den kvelden der, så ba du for meg, sant? Og ja, du fikk noen fetisk der. Og det var virkelig veldig, veldig mektig, hvordan Guds kraft kom over meg, og Gud virket ved sin hellige ånd, og løste meg fra den klaustrofobien. Ja. Tenk til den dagen der, så forsvant, eller kvelden der, så forsvant det helt forstendig. Det har aldri vært et spor etterpå. Ja, nei, jeg fikk nesten ikke puste. Det var sånn ild i hjertet mitt. Det var så sterkt det, altså. Og jeg kjente det i hele magen. Det gikk i hele magen opp, helt opp til strupene. Og Ruben, han ble døpt i hele år. Han begynte å ta litt tunge den kvelden. Jeg trodde jeg hadde feber nesten, så var han meg. Fetter vår. Veldig ånds ild. Jonny, fetter vår Ruben. Ja. Han ble jo døpt i den hellige ånd. Han begynte å ta litt tunge. Så det gikk han opp, og her, nesten opp til naboen, vet du, sant? Ja. Klokken 12 om natten. Ja. Så naboen tenkte jo, Jesus lever. Naboen tenkte jo, hva er det som skjer for meg, klar? Ja. Fordi han sjekket der, men han tar litt tunge. Det var vekkelse på røret. Virkelig. Gud kom og vekket oss. Halleluja. Og da sa Jesus til meg, husker jeg. Vi har følt Jesus siden da. Ja. Kom og følg meg, så skal jeg gjøre det til menneskefisker. Ja. Husker du, Jonny? Ja. Det er jo profetiske ordet. Ja. Ja. Ja, Gud er god. Han har vært med oss hele tiden. Men jeg fikk et ord nå i sted, ja. Som jeg tenkte skulle dele. Ja. Det står i Matteus 5. Vers 43. Da har jeg hørt det han sagt, du skal elske din neste og hate din fiende. Men jeg sier deg, dette Jesu ord, elsk deres fiender, men sing den som forbanner deg, og gjør vel imot dem som hater deg, og be for dem som forfølger deg. Dette er ikke så lett å gjøre. For der kan bli barn av deres far i himmelen. For han lar sin sol gå opp over gode og onde, og lar det regne over rettferdige
og urettferdig. Om dere nå elsker dem som elsker dere, hva lønn har dere da? Gjør ikke også tollerne det samme, eller også de vertlige? Og om dere hilser bare på deres brødre, hva stort gjør dere da? Gjør ikke også tollerne det samme, eller synderne det samme? Ja. Eller verden det? Vær da fullkomne, liksom deres himmelske far er fullkomne. Altså tilgivende. Og her ser vi, har vi brødre som ligger i strid med hverandre. Og som går til sorg, for eksempel, sånne ting, sant? Nå snakker jeg ikke om spesielle ting, da. Nei. Jeg tenker sånn generelt, sant? At det tar hver gang kristne må ligge i strid med hverandre. Altså, det er et veldig stort tap, fordi at verden strider med hverandre, det vet vi, det er jo ikke noe nytt. Men vi skulle være bedre enn verden, sant? Men, så mine tanker da, er det at, ja, men det er ikke så lett å gjøre dette, sant? Det er ikke så lett å elske noen som hater deg. Det er ikke noe som kommer naturlig. Nei. Så tenker jeg, ja, dette går kun an hvis vi blir fylt av Helligånd. Hvis vi blir fylt av Jesu ånd og kjærlighet, sant? Det er eneste måten vi kan klare å elske vår fiende på. For husk på det, vi skal jo ikke bare elske vår neste, men vi skal elske vår fiende også. Og her kommer det akkurat som et krav til oss kristne. Er det virkelig kristen, sier Jesus på en måte, sant? Ja. Ja, hvis du er virkelig kristen, så går du ikke og hater noen i hele tatt. Men da ber du for de som forfølger deg. Ja. Og så velsigner du de som baktaler deg og forbanner deg. Og så ser du at Jesus seirer i deg. Og så seirer han ut iblant dine fiender også, skjønner du. Og så til slutt så begynner dine fiender dine venner. Du vinner dem med kjærlighet, med Guds kjærlighet. Ja. Dette kom til meg sterkt i dag. Og så, bare en liten sånn parentes her, dette her er litt viktig, og ta deg i vare, så jeg ikke gir deres almisser for øynene på folk, og bli sett av dem. Da har dere ingen lønn hos deres far i himmelen. Når du gir almisser, skal du ikke gjøre det kjent med basun, slik hyklerne gjør i synagogene og på gatene, for å bli æret. Ja. Altså, vi skal ikke gjøre det for å bli æret av mennesker. Vi skal gjøre det for å bygge opp Guds sak. Ja. Sannelige sier det, de har alt fått sin lønn. Altså, de har allerede fått lønn. De har tatt lønn, sier det andre, kan man si. De har ikke noe i vente i himmelen. Men når dere gir almisse, så la ikke din venstre hånd vite hva den høyre gjør. Dette er jo ikke mulig, er det? Altså, det nesten, det høres nesten ut som du skal bare glemme det med en gang du har gjort det, sant? Det er mulig. Du kan bare glemme det med en gang du har gjort det. Ikke tenke mer på det. Men nå må ikke vi blande kortene. Det er lov å si at vi er hjemme sånn og sånn, se det fint hva Jesus gjør. Vi er Jesus her. Ja, det er en helt annen sak. Det her må ikke vi blande kortene. Ja. Men vi snakker om å sitte og skryte over tingene du har gjort, og sånn. Se hvor mye jeg har gitt her, og hvor mye jeg har gitt der. For det at Jesus sier, det spiller ingen rolle hvor mye du har gitt her og der. Men det som spiller noen rolle, hva er hjertesaken din? Hvordan er din hjerte forhold til mennesker rundt deg, og forhold til Gud? Det er det eneste som betyr noe. Ja. Amen. Men hør, jeg må jo fortsette. Hva den høyre gjør, slik at din gave kan være i det skjulte. Han skal være i det skjulte. Og din far som ser i det skjulte, skal lønne deg i det åpenbare. For da kan Gud lønne oss foran alle mennesker, så alle mennesker ser, oi, ja, men han er jo så velsignet. Hva er det som skjedde? Jo, det som skjedde er det at vår far lønner oss i det åpenbare. Halleluja. Ja. Hva tenker du om det, altså? Ja, hvis jeg tenker om de tingene her, Jonny. Du var inne på et emne som er veldig, man kan si mange ting om. Det var
du nevnte det med det med stridighet og sånne ting, sant? Ja. Ellers takk. Ja. Det står jo et ord i Bibelen om at hvis vi går og diskuterer så mye og så mye stridighet, så er det nedbrytende for de som hører på det. Ja. Det er ikke noe godt oppbyggende. Og jeg tenker den beste måten hvis du ønsker å lære noen, det er å vise det, demonstrere det, være et forbilde på hvordan ting skal gjøres og ikke kritisere. Kritikk, det er forskjell på kritisere og gi råd. Ja, ja, formane, men å kritisere, det er å hakke på og på en måte trykke ned, sant? Mens å gi råd, det er i kjærlighet. Ja. Det du ønsker det beste du ser, og det kunne vært gjort bedre, hva tenker du om det? Ja, det er så veileden. Men så er måten hvordan man legger det frem på. Ja. At det blir lagt frem på en skikkelig måte, at man viser andre respekt, og forventer respekt, sant? Men altså, gjensidig. Når det gjelder tilgivelse, det er jo et enormt viktig emne. Og vi vet, dette her, mange mennesker har opplevd veldig vonde ting. Det vil alltid være en prosess med det at du bearbeider følelser og opplevelser, sant? Og, men det som er det viktige er det at man tar et valg og sier jeg vil ikke hate, for det står litt ord Jesus at vi skal elske våre fiender og jeg tilgir vedkommende i Jesu navn. Man bare tar en sånn bestemmelse, jeg bare tilgir den personen i Jesu navn. Må du bare hjelpe den personen, amen. Og så kommer en annen også, så merker du gjerne at det kommer litt sånn tanker mot den personen og sånn, ja. Bare velsigne han i Jesu navn, takk her. Bare velsigne han, hjelp den personen til å forandre seg, og til å se de tingene der, og til å vende om ifra det, i Jesu navn, amen. Ja? Amen, ja. Da er du med på å velsigne og løse det mennesket som, og hjelpe den personen, til å kunne forandre seg. Ja. Men med en gang man begynner å snakke negativt om andre, altså da snakker vi om det vi snakker om nå. Nå snakker vi ikke om at la oss si en sak var og du kommer med fakta for å få råd, sant, eller sånne ting. Men vi snakker om bevisst for å svartmale noe eller lyge på andre mennesker eller trykke andre ned, sant? Anklageren, sant, hva er det han gjør for noe? Han anklager dag og natt. Og vi kjenner alle sammen, holdt på å si, stanken når han har vært på ferde. Og det som skjer, da vil du få en følelse ut av at du blir på en måte fordømmelse. Det kan være frykt. Det kan være du er ikke god nok. Altså liksom, du gjør feil. Du, liksom, anklagene stemmer. Sånne ting. Det er ikke ut av Gud. Gud kommer aldri på samme måte. Men, det, men vi alle gjør jo det iblant. Litt. Vi kan falle liksom ja, i det. Altså vi kan gjøre de større og mindre. Ja, liksom munnen løper av med oss. Men det der tror jeg heller gjør seg. Ja. Før gjerne man ikke tenkte på de tingene så mye, sant? Etter hvert som man går med Jesus, så oppdager man ting og ser, oi, det der er rett, det der er jo ikke helt bra. Ja, så sier jo Jesus så sier Jesus så at vi skal tale besignes ut. Ja. Og forbann ikke, sier han. Nei, vi skal ikke. Sant? Fordi at Jesus kom for å gi oss liv, sant? Han kom for å gi oss besignelse. Ja. Og han besignet alle. Ja. Han forbannet kun én ting, og det var et tre som ikke bare fikk. Altså, noe annet har ikke han forbannet. Og så sier han egentlig at på en måte at nei, treet forbannet seg selv, for det bar ikke frykt på dem. Forstår du? Og Jesus sier tilgi de for de vet ikke hva de gjør. Det var de siste ordene han sa på korset. Jesus er venn, sier han. Han som kommer for forhånd, Jesus vet om det, hva han kommer til å gjøre. Han vet alt på forhånd. Venn, sier Jesus. Forhånd menneskesønnen med kyss. Så Jesus kaller han venn. Og det står at Jesus bar for sine overtredere. De som spyttet på han, de som slo han, de sa spå oss, sant? De som trykte tårnekronen ned på hodet hans. De som pisket han og drev pisken og slo Jesus på og hudstrøk i han, sant? Alle disse forferdelige tingene. De som slo naglene i
inn i hans armer og hender, sant? Jesus ba for disse menneskene. Far, tilgi dem, for de vet jo ikke hva de gjør. Men hvorfor gjorde han det? Men hvorfor gjorde han det? Jo, fordi at han ville vise oss veien å gå. Hvordan vi skulle leve vår liv. Jesus levde livet sitt slik han ville at vi skulle leve vår liv. At vi skulle være et offer for hverandre. At vi skulle sitte vår neste høyere enn sjø. Og så videre, og så videre. Og det som er, også, og Elisa, er det at når vi gjør det, da finner vi ut en ting. At vi blir slett ikke lave mennesker. Vi blir faktisk motsatt. Vi blir høye mennesker. Vi blir satt høyt hos alle. Når vi er ydmyke mot alle, så blir vi satt høyt. Når vi søker det høye, da blir vi satt lavt. For det er sånn Gud har gjort det. Han har sagt det. Det lave skal bli høyt, og det høye skal bli lavt. Nå snakker vi om Guds rike. Verden, sant? Den er ikke sånn. Den ser opp til det høye og det som er flott og storslått. Selv profeten Samuel, ikke sant? Han var jo ikke forkommen han heller. Han måtte lete gjennom 10 sønner, var ikke det heller? Var det flere? Ja, det var i hvert fall mange sønner han måtte lete etter før han fant David. Ja, det var bare for flere sønner. Men han kunne jo bare sagt nei, det er ikke han eller, sant? Nei, det er ikke noen av de med en gang, sant? Og bare hørt på ånden, sant? Ja. Han gjorde ikke det. Han gikk der, ja, få se på han og få prøve han ut først. Sant? Liksom, hvordan er de der, liksom? Sant? Ja. Ser du? Samme som meg. Så ingen er fullkommen sånn, utenom Jesus. Det er kun Jesus som er fullkommen. Ja. Og det er kun han vi kan lære ut av. Det er han vi kan lære ut av. Det er han som har gitt oss lærdom. Han har levd livet han, som gir oss lærdom. Og hva gjorde han da? Jo, han satt jo til med øret på plass til den soldaten. Ja, han gjorde det. Sant? Som Peter hogget øret ut av. Ja. Så limte Jesus det på plass. Han er jo presten tjener. Ja, men går det an da? Ja, det går an, fordi at han var mesteren. Han lur. Ja. For han var mesteren ifra Golgata, ifra Nazaret. Takk og lov. Men vi ser at det sluttet ikke der på korset. Nei. Det var begynnelsen. Det var jo begynnelsen, ja. For Jesus sa, lær meg, for jeg er mild og ydmyk av hjertet, så skal jeg finne hvile fra sjeler. Kom til meg og lese stedet, sa han. Ja. Og vi skal lære ut av ham. Og der på korset der overvant Jesus alle disse mørke krefter og alt dette, og banet en ny levende vei som vi kunne få frelse. Hva sier du da, Elisabeth? Så der så ut som at han tappte, der vant han. Ja. Med tanke på, jeg tenker på Jesu liv da. Altså, du ser det, sant? Altså at det er mye lære der. Ja, det er livets skole, det. Eller bibelskole. Kan du lære ting underveis? Det er bibelskole. Om Gud, ja. Så det er den beste bibelskolen der da. Å se på Jesus. Vi må se på Jesus. Se på Jesus og vandre i det, sånn som han gjorde. Det var det. Ja, takk for det. Det var de ordene tar vi med oss. Og vi ser i Bibelen, jeg tenkte på noen her nå. Mm. Disse som kommer til tempelet, og så lærer de om Jesus Kristus. Sant? Så er det en mann som har bare i 40 år, jeg mener det var rundt 40 år cirka, han var født, så var han lam. Mm. Og han var et bilde, han var stadig bilde der med tempelet, sant? Altså, alle visste det at den mannen der var lam. Og så kommer, er det Peter som kommer forbi? Ja, og blind var han det kanskje. Var det Peter og en annen? Ja, han var lam just da. Ja. Ja. Og så sier han, se på, sier han. Ja. Så ser han opp det, og så ser han at han har tro, sier han. Han trodde at han skulle få han. Han ser at han har tro. Ja. Og så sier han, sølv og gull er jeg ikke, sier han.
Men det har det i deg. I Jesu Kristi Nazarens navn, stå opp og gå. Og straks fikk hans føtter styrke. Ja. Og begynte å springe rundt inni der. Mm. Alle sammen visste jo hvem han var. Ja. Og de bare forundret seg. Det var et enormt under. Ja. Og så, da kunne jo vi ha gått videre og videre og videre i det uendelige. Sant? Da vi er inne på apostelgjerningen plutselig. Ja. Ja, men jeg tenkte på det. Se på oss, tenker jeg. At det kunne bare disiplene si. Ja. De kunne ikke sagt det hvis de holdt på med baktalelse og, holdt på å stride og holdt på med alt mulig rart. De hadde ikke kunne vært i forbindelse. Men da, det er jo mange som sier, Aksel, se på apostelen. Sant? Det er jo det. Ja, ja. Kanskje ikke akkurat i dag, da, men det er mange som har gjort det opp igjen våren de siste årene siden du ble frelst. Ja. Så mange som sagt, ja, men Aksel gjør ikke sånn. Aksel er grei. Aksel er snill. Aksel, han er rettferdig. Aksel gjør sånn. Sånn. Så mener, og det, du kjenner jo litt igjen der du gjør, husker du det? Ja. Og liksom, ja, nå er Elisabeth mye flinkere og sånn. Mye bedre til det. Mye diktigere i det. Ja, man lærer. Ja. Og du har jo sunget i menigheten, du, siden du kunne krype nesten. Siden jeg var 2 år. Ja, så du har hatt gudstjeneste med Jesus siden du var 2 år gammel. Ja, det er sterkt. Det synes jeg, det er nesten klart det nesten for deg. Ja. Ja. Men vet du, og du gir jo Jesus all æren, sant? Ja, det er viktig, ja. Gi han æren. Ja. Og det er veldig viktig for deg, det er merket, at du liksom... Ja, men det er jo uten Jesus, så har du ikke klart det, liksom. Nei, jeg har ikke klart det uten Jesus. Nei, det er sannheten. Så, og det er jo, mange ganger så kan vi bli så flinke, sant, også. Ja, vi har jo gjort dette, vi har talt dette før, sant. Vi har gjort sånn før, og ditt og alt. Men det er litt feil holdning, for vi skal egentlig være ydmyke, sant, for Gud, sant. Og si, kjære Gud, kan vi få noe mer mat, kan vi få noe... Kan du utdype dette mer for oss, sant? Ja. Vi lærer oss nye ting, sant? Hver dag. Det bør det være innstillingen. Ja, da. Og at man aldri blir ferdig utlært, liksom, sant? Ja. For enkelte kristne, liksom, du skulle tro de, sant, at de var mesteren din, sant? At du er sånn B-kristen, på en måte, ja. Sant? Men hvordan står det i Bibelen, da? Han er B-kristen, han er A-kristen eller C-kristen. Det står jo ikke noe om det i Bibelen. Nei. Det står der at og de var brødre, de var sammen og hadde alltid sammen og var kjærlige med dem. Det er et veldig godt ord. Og så at de gleder seg av hjertets fryd, står det, sant? Ja. Og sånne ting. Ja, men du kan jo ikke glede deg i hjertets fryd hvis du kommer en inn der, sånn, når jeg er stor predikant, sånn, det er jeg som leder møtet her, sånn. Ja, men det er jo Jesus som må lede møtet her, da. Det er jo Jesus vi må ha mer ut av. Det er jo ikke mer predikanter vi trenger. Vi trenger mer av Jesus. Vi trenger mer av den helligånden, himmelske far, halleluja. Bare priser det, Jesus, bare takker deg. Takk for at du har servert alt sammen på gullfat, Jesus. Ja. På Golgata kors. Amen. Der serverte du både frokost, middag og kvenskost. Ja. Halleluja. Åh, takk og lov, Jesus. Bare opphøye ditt mektige navn, Jesus. Og de som ser her, som gjerne ikke er blitt frelst enda, jeg ber for de her, at du søker hjertene i dag her. Gå og søk hjertene, Jesus. Grip inn i hjertene. Når de får kjenne at du er Messias, den levende Guds sønn. At du er verdens lys. At du er verdens håp, Jesus. I dette mørket. For det er så mørkt i verden. Det er så mange ting her i verden som lokker og drar vekk ifra lyset. Ifra den trygge havnen. Den sikre, trygge havnen i Jesus Kristus. For det at Jesus sier den kloke mannen, sånt, han bygde jo huset på fjell. Ja. Den ukloke, han bygde på sand. Sånt. Så kjære venner, bygg huset deres på fjell. Og det betyr bygg livet deres på Jesus Kristus klippe. Ja. Og på Petrus, som er menigheten.
på Peter og sånt, som er menigheten. Ikke, vi snakker ikke om Romerkirken. Nei. Vi snakker om kirken, menigheten. Apostel, der apostel, vi er samlet i Jesu navn. Den skal vi bygge på. Og samle oss i Jesu navn. Den skal vi bygge på. Samle oss i Jesu navn. Forkynne, snakke om Jesus. Prise Jesus. Opphøye Faderen. Påkalle Hellige Ånd. Og være iblant sammen med engler. Halleluja. Ja. Ja, amen. Takk og lov. Det som jeg tenkte på å si da, videre. Ja. Det var bare et par ord utfølgende her. Ja. Og det var, du var inne på det der i sted med... Jeg har vært mange ganger på møte. Jeg har vært med i lovsang, sant? Ja. Vi har fått oppgave å være med og lede lovsang og de tingene her. Og hver eneste gang, sier jeg til Jesus, Jesus, jeg er helt avhengig til deg. Jeg kan ingenting gjøre uten deg, Jesus. Jeg ber om din velsignelse. Ja. Ber om at du salver oss. Mm. Da får du hjelpe oss her, at vi får bringe de rette sangene frem, for eksempel. Ja. Med det riktige budskapet som når til mennesker, som tar inn i situasjoner, sant? Ja. Og jeg har aldri blitt skuffet, ikke en eneste gang. Nei. Jeg har stilt meg frem og har blitt skammet og blitt skuffet. Nei. Og Gud har alltid vært med og hjulpet meg i de situasjonene. Mm. Men det er fordi det er så viktig det der, for Jesus sier, han snakker om vitre, sant? Ja. At vi må forbli vintre uten meg, sier han, kan det ingenting gjøre. Så vi er helt avhengig av Jesus. Ja, så vi er greiene. Ja. Han er jo stammen. Så vi er helt avhengig av Jesus for å tjene han. Helt avhengig av Hellig Ånd. Ja. Ja. Ellers så går det ikke an. Fordi Jesus var ledet av ånden, og Jesus var drevet av ånden. Mm. Og det må vi også være i det vi tjener Gud. Ja, og der mennesket må fokusere. Og må komme seg ned på jorda. Ja. Og så må Jesus få lov å fylle deg. Og noen ganger så må du bare være stille også. Ja, man må bare fordi være stille for ånden. Fordi at vi trenger ikke skrike og rope til Gud for at han skal høre oss. Nei. Han hører det stille hvisket. Han hører fullkommen godt. Det kan være, det kan være tider der du skal rope også. Ja. Ja, men det skal også være... men det vil også være tider du skal bare være stille. Ja. Og høre etter. Og søke Jesus. Ja. Søke her. Og være stille og høre etter. Det står blant annet at vær stille og kjenne at jeg er Gud, sier han, sant? Ja. Altså, kjenne, oppleve Guds nærvær, hans nærvær, vær i stillhet, i ro, sant? Mm. I stillhet og ro skal jeg tillit være, sant? Altså, du er trygg i Gud. Du hviler i troen på han. Amen. Der må vi være. Halleluja. Da kan vi også være med å hjelpe andre og gi andre råd, også. Takk og lov. Da gir Gud oss visdom inn i situasjonen også til å bringe videre til andre. Ja. Så uten Jesus kan vi ingenting gjøre, og han ønsker å bruker oss, og han bruker de som er villige som stiller seg frem og sier, Herre, jeg sender meg. Og sier Jesus, ja, vær du sikker, jeg skal sende deg. Ja. Så vi måske, ja, men, skal ikke være utsendt ut av kirken da. Du er utsendt av kongen, det holder det. Ja, ja. Nei, men så lenge det helgen ligger henne på deg, så er du dyktig nok. Ja. Så, kjære venner, vi trenger ikke nok Peter til å ligge herne på oss, når vi har fått den Hellige Ånd. Ja. For Peter, han var bare sånn som oss, meg og deg, Aksel, Elisabeth, et menneske, ufullkommen. Mm. Men i Kristus var Peter fullkommen. Ja. Og det er slik også når Aksel er i Kristus, når han ikke går på sine egne veier og tøller, da er han fullkommen. Når Elisabeth vandrer med Jesus, når Johnny vandrer tett inn til Jesus, da går han i lyset, slik Jesus er lys, og da kan han tåle sannheten ut, og da kan han vise lyset til andre. Ja. For da kommer lyset ut gjennom Johnny, ut gjennom skjermen, og så blir mennesket opplyst ut av det Johnny sier. Halleluja. Amen. Amen. Og så er det Hellige Ånd gir deg de rette ordene du skal si i den rette tid, sant? Akkurat. Så du når ut til mennesker trenger det. Så hør på det. Ikke noe profetord har kommet frem noensinne ut av menneskets vilje. Nei. Ut av Aksus sin vilje, eller Elisabeths vilje, eller Johnny sin vilje, eller noen menneskers vilje.
men av den hellige ånd er det født frem. Mm. Så husk på det. Kaltetrippet. Husk på det, dere som vil ære hverandre. Slutt med det. Slutt med å ære hverandre. Si, du er flink, ferdig med det. Jesus er flinkere. Og så, ferdig med det. Og så priser dere Jesus, så det jomer etter. Og så kan vi si, vår dykke er fra Herren. Det kan vi si. Ja. Den som roser, har roser. Men at du kan si, du kan si, ja, du er så vakker. Ja, det kan du si. Du er så vakker og fin. Setter pris på deg. Ja, da. Jeg setter pris på deg. Jeg synes du er så skjønn. Jeg synes du er så flink. Ja, det kan du si. Men du kan ikke komme og så ære noen frem for Gud. Forstår dere? Du kan ikke komme og si, ja, du er så flink i den musikken der. Jeg kan jo ingenting, jeg. Ja, men det er jo negativt tale. Ja, det er jo sant. Altså, hallo, alle kan vi synge, sant? Men det er ikke alle som er like flink, sant? Men det er en annen sak. Men alle kan synge med den stemmen de har. Og Gud, sant? Han vil bare at de skal gjøre det lille som vi kan, han. Og så vil han fylle på mer. Han skal dyktiggjøre oss. Og så vil han dyktiggjøre oss. Ja. Gjøre oss til sylskarpe redskaper for seg. Amen! Takk for det. Alt må ha en begynnelse, sant? Ja. Så derfor skal ikke vi ringe akkurat en ringe begynnelse. Nei. Det må begynne et sted. Ja. Det er veldig viktig. Og det er ikke noe latmannslid, dette. Det er ikke noe kjedelig liv å tjene Jesus. Nei. Du er jo av alt. Du priser Herren og bygger menigheten. Det er spennende. Ja. Hjelper fattige. Rett og slett spennende. Får mennesker inn på rett spor. Du til og med redder liv. Halleluja. Med Guds nåde hjelp. Kan det være noe større enn dette? Sier jeg. Hvis du skal gjøre noen jobb på jorda. Det finnes ikke noe større. Jesus, hva er det? Amen. Amen. Takk for meg. Fæll med deg. Takk for oss. Håper det var en hyggelig hilsen. Ha det bra. Følg Jesus. Tett i hendene på Jesus.